Begravelsesmonumenter. Monumentene ble flyttet hit fra kirkegårdene som ble gravd frem på Plaza de Juan Carlos den første og La Creuta i 2001. Der finnes det en annen tavle som forklarer denne viktige arkeologiske utgravingen. Over disse plattformene i sten har det vært et lag med hard, nedtrampet jord som ikke har blitt bevart. Under eller i monumentene ble den ibersk-romerske byens betydningsfulle personer begravet. Monumentene er fra det første århundret før Kristus og fra tiden før kirkegårder var omgitt av murer. I ytterkanten av kirkegårdene var det graver med brente ben og urner med levninger. Sammen med disse kunne det være objekter som fulgte den avdøde. Objektene er utstilt i Villa Museo.